Välkommen tillbaka till podcast. Ska vi få upp stämningen eller? Ja, gör det. Sätt mig lite sån centralt. Där blir det bra. Där. Åh, oh, vi ska ha att ni inte micken. Fått lite... Åh, oh, fy fan. Det var close alltså. Ja. Okej, okay. Dagens sponsor. Aware Nutrition. Och Nocco. Och Nocco. Okej, vi har varit på Mackarna, köpt oss salsa Mac Chicken Flurry. Vet du? Mac Flurry. En salsa chicken, baste du kan få köpt på McDonald's. Ja, den var diggast. Då ser du ikke da. Han har aldri spist den, altså ikke i seg med. Bestilte en. Nei. Hva vi skal snakke om her, ja? Ja, det var ikke mye, det var ikke mye innslag vi fikk fra kanskje... forrige. Nei, det var faktisk ingen. Ja, det var ikke mye innspill fra dere. Nei. Men vi fikk litt tilbakemelding på at dere likte i hvert fall å høre på. Det var en sånn skrev at den likte å høre på mensen trent, for eksempel. Jeg var morlig, det. Hun også. Ja. Ja, mamma så. Så hun digget den. Så her? Ja. Ja, det er bra. Det er bra å høre. Mm. Nei, det... Hva det er? 9 dager til vi reiser nå, da. Mhm. En drøy uke til vi ferdig med arbeidet for å lage sinnssykt mye content. Jeg gleder meg. Det regner med byttingsvik også å gjøre. Ja, litt. Bitt litt. Ja, jeg gleder meg, ass. Vi skal være der i 3 uker, for dere som ikke har fått med dere dem, fra 2. mai til 24. Mm. Mm. 22 dager. Det er lenge, ass. Vi skal leie bil og alt, så vi rekker å gjøre masse. Det blir sinnssykt mye content, så bare gå og følge oss begge på YouTube, hvis dere ikke har gjort det. Skal bli brun, og deilig. Ja. Shredda, godt trent. Mm. Det er vel en norsk kar som har åpnet et treningssenter i Marbella også. Ja. Så det blir Marbella jævlig bra. Marbella sitt største senter. Det er større enn Padel også, liksom. Og det sier litt når Padel er 10.000 kvadratmeter. Å, fy faen. Men er det innendørs bare, eller utendørs også? Nei, det er utendørs Padel også. Jeg lurer på om det er CrossFit-plass også, ute. Mm. Nei, så det er for dere gleder dere til. Sitter jo selvfølgelig med Emil, så dere vet noe, men... Dere må sjekke ut han på YouTube. Mm. Olsen Fitness. Olsen Fitness. Ja. Og på TikTok, hva er det der da? Emil Olsen? Ja. Og på Instagram da? Olsen Emil, eller? Nei, det er Olsen Fitness. Ja, det er det samme. Så det er jeg fiksa. Ja. Men lurer på om jeg skal bytte på TikTok også. Ja, men når jeg skal søke opp, så søker jeg alltid feil. Skal du søke du da? Nei, jeg vet ikke. Martin, ja. Martin. Nei, så jeg tror hvis du hadde samme på alle det. Jeg tror de... Da kjenner jeg meg igjen som samme person på en måte. Sånt. Ja, må få fiksa det. Jeg skal få fiksa det. Men ja, Marbella-turen igjen. 3 uker. Vi reiser om litt over en uke, som sagt. Og det blir jævlig mye content, både til YouTube, Instagram, TikTok. Masse bilder. Snapchat. Snapchat også, ja. Jeg er ikke så flink å bruke Snapchat enda, offentlig. Nei. Hva annet er som skjer i Marbella? Nei, vi skal... Nei, teste ut i livet. Du skal ta med GoPro også, så det blir litt content der. Og jeg var jo der nå i fjor, da. Så jeg skal ikke si å røpe for mye, men det er ganske syke tilstander der, da. Så jeg tenker hvis jeg tar med en GoPro, jeg vet ikke om det er lov, men... Jeg tror vi kanskje kastet etter, kanskje satt i fengsel hvis du filmer på feil i nytteplasset der, for der skjer det litt av hvert, altså. Fy faen. Nei, så vi skal selvfølgelig litt ut og drikke, prøve å få så mye content som mulig på det også. Ja. Bare pushe ut masse content fremover. Skjer jo på turen som en investering, rett og slett, bare for å ta over YouTube Norge, som vi liker å si selv i hvert fall. Ja, men det er sant. Jeg står for at mange... Kjente, kule, norske fitness-influensere og sånn, men jeg vet ikke om så mange som legger ut så bra content med tanke på kvalitet og sånn, da. Ja, det er sånt. Ok, vi er tilbake. Sterkere enn aldri. Nei, hvor var vi? Uansett da, Marbella.
Jeg drev og så på leiebil nå. Jeg har sagt dette fra før. Syke depositum priser. Det er for meg det er sånn robbery. Må legge ut en månedslønn for å servere bilen. For å tilgå den, og så begynne å betale selve prisen. Helt sykt. Men det er en case nå, fordi at når vi lander nå, så husker vi tar samme fly som vi tok. Så jeg regner med bussrutene er lik. Så det som er greia er at den bussen går jo sånn 10 minutter etter vi, eller 5 minutter etter vi går ut av flyplassen. Så jeg vet akkurat hvor vi skal gå for å bestille og dra, ikke sant? Men vi kunne også kanskje dratt en plass på flyplassen og fikse en deal også. Da kan den jo sette av en halvtime til å gå litt rundt og høre om pris da. Det er sant. For da har vi samme plass å levere også. Og det er jo drit nice da, med tanke på hvertfall turen tilbake. Ja. I stedet for å sette av en, stå opp tidlig, sette av et par timer til den bussen til den bussen. Og mellom der så må vi kanskje vente en time. Det er work. Det er sant. Nei, vi ser om vi får til noe på flyplassen først da. Hvertfall, det er i hvert fall en høy priority å få tak i bil. Fordi at, som sikkert mange fikk med seg, så var jo Martin der i Marbella i 5 uker selv, bare for 6-7 måneder siden. Ble ganske shredda. Ja, for han hadde ikke bil. Han gikk frem og tilbake uansett hvor han skulle, og hvor langt var det mellom gymmet og leiligheten egentlig. Det var 20 minutter en vei. Han gjorde det så å si hver dag, ikke sant? Ja, så gikk jeg jo til stranda også. Og det var enda 10-15 minutter lenger ned. Ja, ikke sant. Det verste, handleturene. Syke traps da. Men, ja, for du måtte bære på alt du handlet. Du måtte bære på gymsekk, kamera, kamerastativ. Folk ser det ikke i videoen heller, vet du. Hvor mye du har lagt ned i. Ja. Sånt. Så bil kommer til å være første prioritet når vi lander i Malaga. Jeg skal ikke si for mye, for det er kanskje ikke den fineste bilen. Det er sant. Det... Så vi skal ikke skryte at vi skal ha bil. Vi skal bare ha noe på 4-hjul som er motorisert. Det er det som er planen, egentlig. Et fremkomstmiddel som i hvert fall holder 3 uker. For vi kommer til å spare ekstremt mye tid på å ha bil, i stedet for å drive og gå, uansett om vi skal ha en kjapp tur på butikken eller på trening, da. Så... Ja. Bil er et must, med andre ord. 100%, ass. Ja, det blir bra. Glemme. Ja. Så, og så var det... Og så var jeg... Det var vanskelig å sitte og tenke på ting man skal snakke om. Begynte å tenke... Jeg føler meg nesten litt stresset nå når vi hørte vi var ferdig med samtalen. For hva skal vi snakke om nå? Ja, sånn neste samtalen. Sånn. Derfor trenger vi at dere skriver hva vi skal snakke om og sånn. Fordi... Da kan vi få til flere episoder. Vi har fått tilbakemelding på at dere liker å høre på det. Så kom med innspill på hva vi skal snakke om. Vi kan jo snakke om... Hvem vi møtte i dag? Det er bra. Hvis dere har sett den forrige YouTube-videoen vår, så var vi på Progym Molde og trent legs, og etter legdagen så skulle vi kjøre til Mekkeren, ikke sant? Som vi hjelper med nå. Og på vei til Mekkeren, så ser vi en kar gå langs veien. Og hvem var det? Den skal få et hint. Ja. Rødt hår. Rødt langt hår. Ferdig. Pokémon-legenden. Pokémon-legenden. Og vi bare tar content. Ta må vi få til. Her kan vi få noe content til YouTube-videoen som vi holder på å filme da. Så skal vi... Skal love dere oss, da er jeg nervøs. Ja, det var dritt. Jeg var ondt i magen, jeg var nervøs liksom, for at... Vi så han, vi kjørte, så så vi han på fortøvet, ikke sant? Så vi parkerer bilen lenger opp, og begynner å gå imot den. Jeg kommer gående med det svære kameraet mitt da, og håper å få noe content ut der. Og så begynner vi å snakke med han, og jævelen stopper ikke å snakke. Det var helt sinnssykt. Nesten som, er det? Det var bare som å snakke til en vegg. Vi ga jo ikke reaksjonen en gang til slutt. Han bare fortsetter, og... Nei, så hvis dere skal ikke bli upopulære da, så ta og lytt på det den andre personen har å komme med, hvis dere blir veldig ivrig i en samtale, for det er ikke gøy å stå... Ja, det er helt jævlig. Ja. Jeg tror vi sto sikkert 20 minutter kortere hvert fall. Ja, og vi skulle bare få en sånn raske fem minutter, altså... Pokémon-legenden, ja. Han fortsatt å snakke og snakke. Vi ville bare ha litt content, så vi bare avbrøt den og bare sånn, det kan du si noe vise ord til YouTube, liksom. Og da... Nei, jeg vil ikke bli filmet, jeg orker ikke kamera-tingene. Så jeg stod og snikfilmet han da, i et kvarter,
Og har dere merket det, så vi fikk litt content. Dere har jo sett, hvis dere går og ser ut i videoen, så har dere jo sett det allerede. Link under her, det er sånn. Øverst i titlen, yep. Eller beskrivelsen, skulle jeg si. Nei, så det var litt skuffende, og jeg tenkte en kar som er veldig opp og frem i sosiale medier må kunne ha noe å si til et kamera, og vi kom jo så hyggelig å approache han da. Fordi at jeg har sett litt TikToks og folk som filmer han og sånn, og da ble han ganske irritert da, for å si det sånn. For han, ja, vi prøvde ikke å virke som trolls, selv om hele opplegget vårt var egentlig bare å få noe content. Jeg skal ikke si at vi skulle bare misbruke... Clickbait litt. Ja. Altså, det ble jo, det kom jo en kar med bil, vet du, begynte å rope på, nå skulle jeg ta bilder av en sånn. Og Kai bare, eller Pokemon-legenden da, han bare snudde ryggen til meg en gang og ville ikke være på kamera og sånn. Så sto jeg der med svære kameraet mitt selv og filmet ned et kvarter da. Så det er jo litt funny. Ja, altså, det som er skummelt om det er at det ble sagt så mye rart som ikke internett kan få høres, for det... Ja, han er vel en artig fyr og sier mye rart og sånn, men det var nesten ulovlige ting som ble sagt der, for å si det sånn. Ja, han begynte å melde syke ting, altså. Så, nei, ga han et par tips, skulle jeg si, og... Ja, ja. Han altså, stod og filmet, og så begynner han å si mye sykt da, som vi ikke kan ta med på videoen, fordi at han har vært i nok trøbbel fra før, liksom. Ja. Og så... Det gikk sånn i dybden opp og alt, ja, det som har vært... Ja, jeg begynte å få lotterkrampe. Jeg fikk øyekontakt med Martin, og så sto der og frøs, for han gikk jo i shorts i kulden. Ja, ja, det var jævlig artig, egentlig. Det var gøy. Nei, så da har vi fått gjort det i dag også. Gjort veldig mye rart. Jævlig produktiv i dag. Ja. Lager podcast nå også. To banger videoer. Det blir en lang dag. Ja, du står jo 5.00 hver dag. Det er sykt, ass. Jeg plager meg hver dag med å sende syvsorger. Jeg vet, når jeg er trøtt på morgenen, da blir jeg irritert, ass. Du ser det på, han sitter ute og snapper meg i går. Fuck det, ass. Hver morgen, han sender snap. Hvis han skal på jobb tidlig, så er det liksom i 7.30. Ok, ja, ikke sant? Og da har jeg vært oppe i mange timer allerede. Så skriver jeg til en syvsover. Da får jeg tilbake, fuck you, hver gang. Det er jævlig artig. Da kjenner jeg langt ned i kjellet, så at det ikke... Ikke noe. Ja, det blir bra. Men har du tjent mye på den daytradingen, ja? Nei, altså, nå heller jeg kun på å papertrade, heter det. Wow. Som er rett og slett bare for å få inn strategien min, lære meg åpningstiden, lære meg patterns, sånn at jeg, når jeg begynner å bli konsistent på det, som jeg begynner å bli, så jeg begynner å hoppe over til svære accounts og... Ja, men greia er at du må legge inn mye penger for å kunne tjene på det. Ja, det spørs, fordi at det er noe som heter funded accounts. Og da betaler du, si 1000 kroner da, da får du en challenge der du må fullføre to challenger, trading challenger, ikke sant, vinn så og så mye prosent. Og hvis du klarer de to challengerne, så får du for eksempel en account med 100 000 norske kroner å trade med. Oi. Så kan du tape så og så mye før, før du blir kastet ut av dem. Så det er lett å tjene penger på når du først er konsistent og har en riktig strategi og sånn. For det virker så ork da, måtte drive og sitte og følge med så mye og stirre på en skjerm og se på grafen og... Ja, nei, det er sant, men målet er jo helt på bare 1-2 timer per dag og så kunne leve av det. Ja, og fordi... bare make content. Ja, for jeg tenkte på at jeg følger med på flere som holder på sånn. Så tenker jeg sånn, jeg vet jo hvordan du holder på, så tenker jeg hvordan finner de tid til det. Og så gjør de alt annet, så legger de ut kanskje TikToks og sånn, og Day in the Life og sånn. Så det blir jo så mye greier da. Jeg vet ikke hvorfor, men den der podcast-greia, den går bare til 5 minutter, så derfor vi har drevet å pause, eller det har blitt startet. Klippet, ja, klippet, ja. Jævlig nå, egentlig. Ja. Det er uruttet. Så nå ser vi bare at det er 10 sekunder igjen, og begynner å telle ned, og begynner å stresse sånn halvveis, og vi tar den på pausen nå, så tar vi siste 5 minutter. Ja. Nei, men jeg fikk noe, jeg vet ikke om vi skal skjelle dem ut til de andre, eller hva jeg skal, men det kan du gjøre. Jeg fikk noe for litt siden da, en mail om at jeg skulle få et samarbeid sammen med, jeg vil ikke si merke, men et merke. Det så jeg ikke dagslys på min kanal, skulle jeg si, fordi jeg fikk ikke nok salg via min link og sånn, som jeg ikke visste på forhånd da, så kanskje jeg hadde pushet mer hvis jeg visste det. Det er sant. Men jeg gjorde ikke, så plutselig sa han bare nei da. Men så var det et annet merke her som var veldig på.
Og da Aware Nutrition, jeg vet ikke om dere ser det nå, for det ble så lyst. De er uansett da syk på smak på pH-en, det kan du skrive de på. De er helt vill, ass. Jeg har hatt noen små samarbeid med dem og fått tilsendt noen pH-er, og de er helt vill på smak. Det er beste pH-en jeg har noen smak. Men det er derfor jeg liker den sånn, for de gir alle en sjans. True. Så de sendte meg masse greier ned til Marbella nå i høst da, når jeg var der. Så jeg tenkte, jeg vil heller holde med dem da. Og så ga de egentlig samme type avtale. Litt mildere avtale, men når jeg ber dem om noe, så svarer jeg med en gang, og de gir meg mer enn jeg spør om på en måte. Så i fremtiden da, så ser de jo for seg at de skal bygge et team i Norge. Så jeg tror kanskje jeg er en av de første. Så det hadde vært så kult da, hvis du også skal prøve å presse han inn på det nå, og få samme samarbeid. Og hvis han blir det da, og det her blir noe stort, og da blir vi de lojale som kanskje faktisk er der i fremtiden også da, og ja. Vet ikke, kanskje sitte på et kontor i fremtiden da. Det har vært jævlig kult. Nei, så det er kult da at jeg har fått muligheten der. Så har du lenge vært sponset av Noko, har du ikke det? Ja, men det er ikke noe å skryte av sånn sett, ass, fordi jeg har snakket med en kompis, og han sier at du skal egentlig forvente penger for hver sånn reklamering du driver på med. Ok. Men jeg har vært så glad for gratis drikke, ikke sant? Så jeg bare, ja, fuck, jeg trenger ikke det. Jeg trenger penger for alt, på en måte. Sånt. Men, ja, jeg sier bare ja til det, og får noen brett mot å reklamere litt for dem. Ikke noe. Du smakte vel din første Noko i dag, kanskje? Jep, faktisk. Og det var en strawberry, den også. Taste test på YouTube-videoen våres. God, ja, sjekk dem ut. Da får dere se en syk reaksjon, for det forventer jeg ikke i hvert fall. Nei, det var bare gå og sjekk ut med en gang. Det er riktig. Nei, men nå begynner det å bli sent. Hvis jeg tenker vi bare runder, tror du ikke det? Klokka er 21.04. Jobben til dere som hører på nå, eller ser på, spørsmål dere hører på Spotify eller YouTube her. Skriv, send oss en DM eller skriv i kommentarfeltet om hva dere vil at vi skal snakke om det er treningsrelatert eller noe annet. Enig. Ja, jeg kan jo, hvis dere som er mer interessert i trading, jeg legger ut litt trading-relatert på YouTube også, så det kan dere også undersøke. Det må vi begynne med. Ja, og TikTok. Ja, det må vi begynne med, det er bra. Så det er litt interesse der du har sett, så det er bare å gå og sjekke ut kanalen min. Ja, så tenker vi å legge ut litt flere podcasts i Marbella. Det krever jo ikke så mye, men jeg tror ikke jeg gidder å ta med den her. Men da sitter vi bare vi trenger kanskje ikke det engang. Vi trenger bare den røde og så at det er stille i rommet. Det er sant. Bare spille noe rast der. Kanskje dele litt behind the scenes. Litt, ja, fortelle dere hvordan jeg er der. Og ja, bare snakke om alt mulig rart. Det blir sikkert bra. Så, nei, nå gleder vi oss på tur. 9 dager til. 9 fucking dager, så reiser vi til Marbella. Det blir sinnssykt. Det blir liksom, da kommer vi til å leve til noen konger, ass. Prøv å spise litt billig, ja, men vi må teste litt restauranter og litt ja, TK-challenger og litt sånne ting. Åh, det blir artig. Jeg har jo aldri prøvd det, 10,000 calorie challenge før, så nei. Det blir spennende. Ikke så lett som dere tror. Nei, da renner tida fra oss. 20 sekunder, nei, 40 sekunder igjen. Så greit. Like hvis dere likte videoen, gjør som han sa. Kom med ideer til hva vi skal snakke om til neste video. I neste podcast, så vi har litt der. Hvis vi ikke kommer på noe med det selv. Så, ha det bra. Ha det bra.